Ein Problem, Fritti, mir eh. Gode Vennesla. Det er spørsmålet om det blir vendelstormen. Artister med godt humør under en mer snøfylt enn skyfri himmel da storsatsingen I Fjæreheia kommende sommer ble presentert for pressen. En musikal der Rai Lee fra Tromøya får hovedrollen. Jeg har hørt på Bjørn Eidsvåg fra jeg var liten. Så sangene hans har betydd mye for både min mor og faktisk meg også. Som har nynnet litt på de. Jeg har vokst opp med de. Så det ikke ukjent I det hele tatt. Har du noen favoritt? Det må vel være... Det må vel være hovedsangen her. Skyfri himmel. Denne stunden skal se av en solskinnsdag. Skyfri himmel, en problemfri time I. Skyfri himmel bygger på sangene til Bjørn Eidsvåg, men forteller en historie om livet I et lavkirkelig sørvestland. Premieren blir 7. juli med etablerte og kommende stjerner, og mye spilleglede. Thanks for the last one.